Du har gått over og sett på alle hester, hva kan du si? Ja. Og da er det, stort sett så er det bra, men en del er for korte på tå og kan steile. Så noen er vel rett og slett, har ikke vært verka. Ja. Så følger opp litt før han flipper dem i hvert fall. Er det noe spesielt du må tenke på når man er ute på beite? Eller bare la den gå til høsten? At du får raspa rundt veggen som ikke bryter opp og flyser opp. Ja. Men var det en fin beinstilling på seg hester, eller? Fleste var det bra, noen skjevheter er det, men det ikke noe svær, noe alvorlig, kan du si da. Nei. Så da er det bare å be den slippe ut? Ja. Ja, da sier jeg takk for deltagelsen og hjelpa. Så da var det. Svein Bakke, som har vært veterinær for oss i dag, og om du har sett på hester, hva kan du si? Ja, jeg henvender meg til de det gjelder, ja. Ja. Ja, gjør det. Nei, det er klart, de sammenligner når de ser på hesten med den perfekte hesten, og den perfekte hesten finnes ikke. Men likevel så sammenligner de alltid med det å se. Som totalt sett så vil jeg si at det er en fin samling med unge hester her i dag. Mye fin håndtering, det er noen som avviker litt fra, og har jo noe med hvor mye tid han har lagt ned i håndtering av hestene. Og generelt sett så vil jo vi dyrleger at de blir håndtert så mye som mulig av dere i ro og fred. For når vi kommer som dyrleger så er det ofte et eller annet på ferde, og da er de litt ekstra skvettene og litt ekstra ømtåle og litt syke, og da er det fint hvis de er håndtert på forhånd av dere. Så der kan det alltid bli bedre. Det er ingen begrensninger på det. Helsetilstanden er bra på hestene, med et par unntak, hester som har litt forhistorie, så synes jeg det er bra. Det er jo alltid noen luftveisinfeksjoner, og noen av det bemerker jeg litt, at det var litt ugne lyder over lungene. Og det gjelder jo på unge hester som det gjelder på unger, at de blir lett syke og lett friske. Jeg vil nok gjerne si at en 3 ukers tid, lenger enn det, skal ikke en hest være syk. Han kan få blitt sånn sakte, men sikkert syk i løpet av en uke, 10 dager. Så skal jo immunforsvaret stå imot og gjøre hesten friske, så skal den bli bedre og bedre og bedre og bedre. Og går om og skranter over 2 mot 3 uker, det er for lenge på en sånn åring. Da settes de betydelig tilbake. Da bør en gjøre noe. Ellers er det fint tannsett, legger jeg merke til på de hestene her. Bra, ordentlig bra. Det er noe vi ser etter. Og så er det mye fine, jeg likte mange av disse her fine bevegelser, ledige, gode bevegelser. Noen av hestene er litt skranten form, trenger å tastes i hvis de går i flokk, slik at de får den ekstra med maten de trenger. De krever mye, det går med mye energi i vekst for de her ungdommene, så mat må de ha. Pass på særlig de som går i flokk, der noen tar mye og andre blir sånn skubba til side og får mindre. Og så er det som Bjørn sier, jeg tiltredes veldig. Det er noen som ikke har tatt nok, og noen har tatt litt mye, og så store flertall har tatt akkurat passe. Det vi er opptatt av når det gjelder før beiteslipp, det er jo det Bjørn sa med beinstilling og høver, og så er det jo parasittbehandling, altså ormekur. Det varierer litt hva som gjelder litt geografisk fra område til område. Vi vil gjerne at hestene skal få en ormekur nå i mai måned før slipp. Så kommer det an på om det er høy belastning på beite der de skal gå. Hvis det er mye hester, og det har gått mye hester her før, så vil vi prøve å begrense spredningen av mark på beite, fordi ingen kur tar 100%. Og da bør de behandles i juli måned når de går der. Og så er det for å begrense at de tas inn igjen, litt avhengig av hvor store områder de går på, så bør de som regel behandle dem igjen i september. Det er egentlig de tre som er de viktigste. Nå ser det ut som sånn moderne forskning hentyder at den her midt på beite ikke er så farlig likevel, for dere har vært flinke gjennom mange år til å redusere beitesmitte. Men i hvert fall ved beiteutslipp i mai måned bør de fleste få seg en ormekur. Hva bør den bruke da? Ja, av fare for å reklamere for noe, det er de to vanligste typene, Panacur og Bamint, er likstilte. Men gi nok dosering, se hvor mye hesten veier. Det går an å finne ut hvor mye hesten veier ved å måle rundt i der hjorten ligger. Sånn en hjort rundt omkring. Hvis dere tar det i centimeter, ganger med 6,25,
trekker fra 625, så finner dere, kan du huske 6,25, det vel ikke vanskelig å huske. 6,25 og 625 er nesten samme. Centimeter rundt brøstet, gange 6,25, minus 625, det hestens vekt. Det sånn tommelfingerlege vi bruker, vi skal dosere medisiner og sånt. Beinbiter og sånn, er det noe du rønker for nå før du slipper, eller etter høsten? Ja, vet du hva, vi får skøyskikk, altså, vi skal jo ha ferie, vi også på veterinæreskolen, så vi opererer disse her. Så det fint om dere venter til etter ferien. Men jeg har sett på hasen, det jo haser som den vanligste årsak, og det fine, tørre haser på, i hvert fall de jeg har sett her i dag. De neste vanligste stedene, det i bakhodene på travere, og da, de fyller nesten aldri leddet, det såkalt birkelandbiter, og sånt noe, da leddene tørre, så det ser en bare ved røyken. Jeg hadde nok ventet til hesten godt å være halvannet år gammel frem til høsten. Så da det bare å slippe dem ut nå? Ja, med parasittbehandling, viktig å gjøre, og den korrigeringen som Bjørn påpekte med verking, viktig å få til. Det gjør at en hest som går og sånn skjev med pedalen, vil jo hele tiden belaste beinet skjevt. Og det jo forholdsvis enkelt å prøve å korrigere, det noen kan korrigere før skjelett har satt seg helt. Ja, takk for hjelpen i dag. Vær så god.